President, la meg starte med å avlegge representant Sandtrøen en visitt, fordi representanten tok opp kommuneøkonomien og arven etter den borgerlige regjeringen, og da kan det være verdt å minne om hvilket utgangspunkt vi hadde da regjeringen tok over for 8 år siden. Da var det 46 kommuner på ROBEK, nå er det 17. Da hadde kommunen-Norge, eller kommunesektoren, 30 milliarder kroner på bok, nå har de 70 milliarder kroner på bok. Og bare i år så får jo kommunesektoren tilført 3,2 milliarder kroner i ekstra skatteinntekter som de får beholde inn i 2022, i tillegg til de 5,9 milliardene som det er anslått at skatteinntektene øker med i 2021, som ikke var forutsett, og som kommunene da beholder i år, og som selvfølgelig gir dem et bedre utgangspunkt for neste år. Og så er det jo ikke riktig at byråkratiet vokste som en følge av vår politikk. Det var i rødgrønne kommuner forut for kommunesammenslåinger, stort sett de største byene, som økte byråkratiet sitt. Og det skal bli spennende å følge med på hvordan utviklingen i sentraladministrasjonen blir når det kommer til antall ansatte, hvis det er dette representanten er opptatt av. Så, president, vil jeg gjerne få lov til å takke for en debatt som viser bredden og kompleksiteten i arbeidet med å nå bærekraftsmålene. Og når da statsråden poengterer at jeg er opptatt av hvem som leder hva og hvem som svarer på hva. Ja, det er nettopp derfor jeg er opptatt av hvem som svarer på hva og hvem som leder hva. Det er viktig for arbeidet med bærekraftsmålene at det er forankret helt til topps. Og også vi hadde en diskusjon om det var undertegnede eller statsministeren som skulle lede det nasjonale forumet for bærekraftsmålene. Og vi falt ned på at det måtte bli statsminister Erna Solberg. At statsminister Støre da velger å si nei til dette, det sier også noe om hans manglende engasjement for dette området. Og at statsministeren bestemmer at statsråd Gram skal svare på vegne av 16 statsråder, når det ligger langt utenfor statsrådens konstitusjonelle ansvarsområde å gjøre det, så sier det også noe om statsministerens personlige engasjement for dette. Derfor er det viktig. Skal vi lykkes, så må vi ha lederskap fra toppen. Hver enkelt statsråd må ta ansvar for sin oppgave, og, som det er å bidra til at vi når målene innen 2030. Og så er jeg glad for at dette nasjonale forumet da videreføres, og jeg ønsker jo statsråden lykke til med det arbeidet han også nå skal gjøre. Fordi det er mange gode grunner til at norsk forvaltning er organisert slik den er. Stort sett handler det om å kunne plassere et tydelig ansvar på toppen. Men koordineringsansvaret som statsråden har, det kommer til å bli særdeles viktig for at man nettopp får til de tverrfaglige, tverrdepartementale, tverrsektorielle løsningene som skal til for å nå bærekraftsmålene innen 2030. Og jeg vet at statsråden selv har et engasjement for dette, men mitt forsøk nå med disse interpellasjonene var å gi statsråden litt drahjelp. Vi engasjerer også de øvrige statsrådene i dette arbeidet, og sørger for at han ikke blir ensom, men at det rett og slett blir kollegium som drar lasse. Og jeg skal gi statsråden en liten pin på vei ned, som en påminnelse om det ansvaret som nå påhviler ham, som ansvarlig for koordinering av bærekraftsmålene, president.